Hallo! Ja, klokka er 10:48. Jeg vet ikke hvorfor jeg viser dere. I dag er første feriedagen min. Altså første dagen i denne uka som vi skal vlogge. Vi skrev det på Instagram i går at vi har tenkt å vlogge hele uka, fordi at vi skal øve oss til september, hvor vi skal vlogge... Hvor vi skal vlogge en hel måned. Så tenkte vi, da begynner vi på en uke, sånn at vi i hvert fall finner ut, liksom... Ja, hvordan vi må gjøre det med... Uploading og ja. Redigering og hvordan... Vi har ikke det kjappeste internett i verden, for nei. Litt sånn. Så, velkommen til ferieukevloggen, holdt jeg på å si. Vi kommer til å legge ut en ny vlogg hver dag denne uka. Japp. Ja, vi vet ikke unntatt, hvor... Unntatt liksom i dag mandag, da. Så det blir jo ja, den en ny vlogg fra tirsdag. Tirsdag. Ja. Men det kommer video i dag også. Ja. Jeg driver nå og laster opp... Plan with me-videoen. Vi har blitt spurt om vi kunne lage en video om hvordan vi planlegger med de Erin Condren kalenderene våre og sånne ting. Så det har jeg gjort den uka her. Så den blir lagt ut i dag. Vi må bare vente litt, for internetten er litt teit. Yep. Så nå skal vi snart kjøre farmor til legen. Hun har vært så heldig og fått blære katar. Så da skal vi kjøre henne til legen, og så skal vi få handla inn litt grønnsaker og sånn. Og vi skal hente noe spennende i kveld! Ja, og noe vi har lett etter lenge, og som vi fant på Finn. Yes! Yes, det er Stine sin skyld på at ja. Vi hadde lyst på det før, så var hun sånn. Viste oss hvordan det funket, og yep. Hvor godt det kan bli. Mm-hmm. Ja, og så skal vi hjelpe mamma litt i kveld, og så, ja. Så det skjer litt rann i dag. Japp, vi må pita brød. Det må vi ha. Til middagen. I dag er også en bloggdag, så vi kommer til å jobbe mye med bloggen og skrive blogginnlegg og sånne ting. Gud, hva skal ha meg til å smake på bønner? Jeg vet ikke. Denne. $12.50. Gud, nå skjønte vi noe på telefonen min. Min? Mhm. Oi, den hylla var fin. Nå har vi vært og spist, og vi har vært og handlet. Det var veldig nærbildet da. Hæ? Det var veldig nærbildet da. Ja, ja. Nå skal vi vinne bananvesker med mamma. Nå har vi vært og hentet flyttesker til mamma. Nå skal Pia være... Digge ansvarlig. Sånn ja. Da hiver man det inn. Gjør det. Det kan ikke også noen ganger. Ja, men det der kommer ikke til å gå igjen. Jo da. Nei da. Jeg sa at du skal sette den inn, Pia, for ellers så kommer jeg ikke til å se en dritt. Der kan ikke jeg få veldig mye plass inne heller. Det blir veldig dumt. Altså, jeg tror vi kan få en tilbake her. Ja, men det er jo en i vogna.
den igjen da. Ja. Da har vi hentet esker til mamma. Bilen er for noe full. Pluss at vi fant den der butikken som vi var i sted, som vi tror vi filmet litt inn i der. Åh, den var genial. Jeg liker sånne butikker. Ja, nå er vi da på Meny, her jeg jobber. Så det var koselig å se når jeg bare har hatt ferie i dag, da, så lenge siden jeg har sett folk, men koselig å se dem likevel. Ja, så nå skal vi hjem, få skrevet blogg og lagt ut den. Og få skrevet litt mer blogg, kanskje. Og så skal vi til mamma 16:00 og hjelpe å flytte litt esker og sånn. Og så får vi se hva som skjer utover dagen. Nå er vi på vei til mamma for å hjelpe henne å kjøre noen esker. Vi fikk en times tid hjemme, så vi fikk slappe av litt. Og så skal vi nå da bære litt esker. Vi har baksete og bagasjerommet fullt av tomme esker som mamma skal ha. Som vi fikk på jobben til Guro i stad, som dere sikkert så. Jeg tror vi filmet, vi fikk filmet litt, gjorde vi ikke det? Jo. Jo. Så nå er vi bare i onsdagssvingene og på vei til mamma. Se på grønnsaksvekstene mine. Så vidt jeg ser, så har det ikke kommet noe. Begynt å komme noen planter enda, men de har jo blitt høye og fine da. Sånn her skjer når vi ikke har husnøkkel. Hjem til mamma. Da må vi stå her med esketårnet. Bare litt stæsj. Stæsj! Nå har vi nettopp kjørt inn i Sarpsborg. Vi er her for at vi skal hente en ting som vi har kjøpt, som vi viser frem etterpå. Men akkurat nå så sitter jeg og følger med på GPS-en på telefonen til Guro, for at vi er ei kjent i Sarpsborg, men det er fint her da. Nei! På Vy togstasjon, Guro. På her? Ja. De her togstasjonen, for den som er forlatt og ensom ute. Ja, de her togstasjonen. Ta til høyre. 300 meter. Ja, så da skal du fortsette litt fram bort av deg. Togstasjonen i Sarpsborg. Den var egentlig veldig lik den i Moss. Ja. Tror du det er samme design? Jeg tenker at det går... Nå har vi vært og hentet oss. Vi har vært og kjøpt en ljusmaskin. Dette er en Philips et eller annet. En Philips HR1858. Så nå skal vi begynne å ljuse. Stine fikk oss helt hekta på ljus, så nå skal vi få gjort det. Så nå drar vi hjem. Nå er vi på vei tilbake til Moss fra Sarpsborg. Vi spurte før vi dro hjemmefra, så spurte vi om dere hadde noen spørsmål til oss som vi kunne svare på da mens vi kjører hjemmeover, for det er litt sånn kjedelig innimellom å bare kjøre uten å ha noe å gjøre, så da la vi det ansvaret over på dere. Og vi fikk inn spørsmål vi, så da kan vi bare svare på dem. Vi har fått spørsmål om hva favorittdesserten vår er. Der vil jeg si softis. Og jeg vil si... Jeg vil si jordbær og is, men det er ikke sånn hele året, for det er bare godt om sommeren, så ostekake. Hvem er det vi fikk det spørsmålet fra da? Martine Sofie fikk vi det spørsmålet fra. Så har vi fått mange spørsmål egentlig fra Kristin. Hei Kristin! Hei Kristin! Men vi fikk da første spørsmålet hun stilte oss, var favorittsminkeprodukt. Og for meg, så nå ble det veldig fint. Sola skinner litt, så jeg får bare gå. Men, da blir det mørkt, for nå kjører vi i tunnel. Skal vi se? Jo. Favorittsminkeproduktet mitt er en sånn Forever Lip Shine fra Gosh i fargen Ladylike. Og favorittsminkeproduktet mitt er Inkvot Palette min. Jep. Så lurer hun også på favorittmat, og her må jeg velge flere, fordi at jeg elsker taco, sushi, ramen og
flesk og duppa til bestefar, som er da flesk med poteter og hvit saus. Ja, og jeg må si ramen og orange chicken. Ja da. Så vi kommer da tilbake til flere spørsmål fra Kristin senere. Så har Gine, jeg er så redd for at jeg sier navnet ditt feil, sorry. Hun har spurt oss om topp 5 sminkeprodukter. Ok. Inglewood Palette min, Miss Manga mascaraen min, MAC Paint Pot i Paint Jelly, NYX Butter Glosses og Lollipops eyelineren min. Ja. Det visste hun hva hun skulle svare. For meg så må det bli, det blir jo da den Gosh Forever Lip Shine. Så er det MAC Paint Pot i Paintly, den må jeg nevne jeg også. Så har jeg en MAC Leppestift, som jeg absolutt ikke klarer å huske navnet på, så det skriver jeg i boksen under, og så, ellers så kommer det sikkert opp på skjermen eller et eller annet. Det var 3. Så har jeg Inglot Palette min, må jeg nevne, for det har blitt absolutt favoritt. Favoritt øyenskyggene mine, og produkt nummer 5, Oriflame mascaraen min. Den er utrolig bra, og den har jeg vist frem i mange forskjellige favorittvideoer, for den er bare helt fantastisk. Det var vanskeligere enn jeg trodde det skulle være. Så har hun også spurt om vi kan lage en empties video, og vi har faktisk filmet en forrige uke. Den kommer ut i september. Men så har vi jo også, vi har en egen spilleliste med tidligere MTS-videoer som vi kan linke under. Så har Martine Sofie spurt oss igjen om vi handler mye på nettet, og det gjør vi. Ja. Ofte så er det på nettet vi finner, hvis det er sminkeprodukter eller ting vi har hørt om fra andre land, som ja. England og USA og sånt, så er det på nettet vi finner det. Vi handler mye, altså vi finner mye på, altså vi handler ikke mye, men når vi handler, så handler vi sånn som vi finner mye på eBay, for der får vi ting veldig, veldig billig, så det er veldig et bra sted å finne, ja, finne sminke og sånne ting. Så har vi da spørsmål fra Siv, og hun spør også om favorittmat, det har vi jo da allerede svart på. Så har vi favorittprodukt av Inglot. Vi har bare prøvd øyenskyggene deres. Jeg har veldig lyst til å prøve leppeproduktene deres, for de tror jeg er like bra som øyenskyggene. Men siden vi bare har prøvd øyenskyggene, så må vi nesten si det. Men ja, de er så fantastisk bra at... nei. Jeg kunne godt tenke meg å prøve pudre deres, for det har jeg hørt veldig mye positivt om. Ja, som sagt så er det bare øyenskyggene vi har prøvd, og bare et sånt lite sånn opptopsfølgen, sorry at jeg ikke ser på dere, men jeg kjører bil, så jeg kan godt prate, men jeg skal ikke se på dere, så jeg må følge med på veien, bare sånn at jeg har sagt, kjør ansvarlig, folkens. Så lurer hun også på om vi noen gang har vært i Gdansk, og det har vi ikke. Mamma har vært der, så vi kan se om vi kanskje kan ringe mamma når vi kommer hjem, og så høre om det er noe hun kan anbefale, for Siv lurer også på om vi da har noe hun bør sjekke ut i Gdansk. Og det har vi ikke siden vi ikke har vært der. Vi har veldig lyst til å dra dit, det har vi, fordi at mamma skryter veldig av det. Siste spørsmålet til Siv er, hva syns dere om H&M sin egen sminke? Unnskyld. Noe er veldig bra, mens andre ting er ikke fullt så bra. Nei, jeg har prøvd noen av øyenskyggene deres, så de har vært veldig bra. Ja, jeg har prøvd en sånn baked eyeshadow ting, som jeg kjøpte på henne som er ute for lenge siden. Kostet 10 kroner for de skulle selge ut det partiet og sånt. Og den var altså så sykt pigmentert og så utrolig bra. Men så, når vi hadde den 200 kroner challenge-tingen, så kjøpte jeg en sånn eyeshadow palette fra Hennes & Mauritz med masse forskjellige nude farga øyenskygger, og de var ikke pigmenterte i det hele tatt. Så... Jeg har prøvd en sånn leppestift fra Hennes & Mauritz en gang, og den var ikke bra. Så kommer da resten av spørsmålene fra Kristin. Hun har noen
spørsmål angående videoer vi kunne lage, så jeg bare oppsummerer det kjapt. Hun lurer på om vi kan lage innkjøpsvideo snart. Vi har filmet to innkjøpsvideoer i helga, fordi vi var i Sverige. Det kommer en innkjøpsvideo nå, så fort jeg får redigert den og lastet den opp, så forhåpentligvis løpet av denne uka her, så kommer det en innkjøpsvideo, og så i september så kommer det da en innkjøpsvideo fra når Guro og jeg var på Dollar Store, som dere sikkert så i vloggen fra fredag. Så lurer hun på om vi kan lage en video der vi viser fram våre topp 10 drugstore sminkeprodukter. Det kan vi selvfølgelig gjøre. Det kan vi få til. Vi skal ha YouTube-dag på torsdag, hvor at vi skal filme en del videoer og sånn, så da kan vi bare skrive opp den på lista vår. Det kan vi. Så kan dere ha en house tour. Det skal vi også filme denne uka her, for det har vi også fått spørsmål om på YouTube, så det har vi sagt ja til, og det skal vi filme denne uka her. Så skal vi se, kan dere ha en video hvor dere tester HM-sminke? Ja, så det skal vi få til. Om vi får filmet det akkurat denne uka her, det vet vi ikke, men vi skal prøve å få gjort det så fort som mulig, det skal vi. Så lurer Kristin på når vi syns at man bør begynne å bruke sminke. Det er et veldig vanskelig spørsmål, ja, for å være helt ærlig, fordi at det kommer litt an på hva foreldrene deres syns. Ja, altså, hva man får lov til. Jeg vet at jeg brukte øyenskygge og mascara når jeg gikk på ungdomsskolen i 8. klasse. Da var jeg, hva da, 14? Ja. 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 Det var da jeg begynte, men det var da jeg begynte å interessere meg for det også. Men ta en samtale med foreldrene deres. Si at ok, jeg har lyst til å kanskje begynne å ha på meg øyenskygge eller mascara på skolen. Kan jeg få lov til det? Pluss at man kan gjøre det ganske nøytralt. Man bør ikke ha på seg knæsje farger. Man kan ha veldig nøytrale farger, sånn at det bør ikke synes så veldig at man har på seg sminke. Men hvis man føler seg veldig vel da, når man har på seg sminke, så går det an å prøve seg fram med litt sånn naturlige farger først. Og så heller ha på seg litt sterkere sminke, sånn som i helgene og liksom sånne ting når man kanskje ikke skal på skolen da. Ja. Så det var spørsmålet vi har fått tid til. Får vi flere spørsmål, så bare filmer vi flere svar når vi kommer hjem. Men det her var jo veldig gøy. Ja. Det her vil vi gjøre oftere. Hvis dere har spørsmål, så bare spør oss om spørsmål som når som helst egentlig. Ja. Vi svarer på kommentarer på Instagram, vi svarer på kommentarene på YouTube. Der innimellom vi ikke får til å svare på kommentarene på YouTube, for de lar oss ikke svare. Det kommer bare at vi kan like kommentaren, men da som regel pleier vi å skrive et svar som en kommentar. Så vi gjør alt vi kan for å klare å svare på alt, og vi får ikke så mange kommentarer at vi ikke skal klare det. Nei. Så spør dere oss et spørsmål, så kommer det du til å få svar. Det er veldig viktig for oss at vi føler at vi har et forhold til seerne våre, eller til følgerne våre på Instagram og sånne ting, sånn at vi vil gjerne rekke å svare alle sammen. Vi har veldig lyst til å liksom bli kjent med dere også, så når dere blir kjent med oss da, så har vi veldig lyst til å bli kjent med dere også. Ja. Forresten, på onsdag så skal vi til Oslo Reptilpark. Hvis det er noen av dere som bor i Oslo, eller som har vært på Oslo Reptilpark, så gjerne gi oss en kommentar, eller send oss en melding på Instagram eller et eller annet, og fortell oss hvordan dere syns det var. For jeg er veldig spent på den parken. Ja. Så jeg kunne godt tenke meg å høre hva dere syns om den da. Så hvis dere er fra Oslo eller har vært der, så gi oss beskjed om hva dere syns om Reptilparken, vær så snill. Ja. Nå har vi fått snakket med mamma angående Gdansk, og bare spurt henne om et par tips til Siv. Som dere ser, så er vi nå hjemme igjen. Jeg kan forresten lukke igjen vinduet, sånn at det ikke tilfører å kjøre forbi en bil. Mamma har sagt det at en restaurant som dere bør vurdere å gå og spise på, ligger ved elva og heter Goldwasser. Så anbefaler hun veldig Sopot. Så er det to store kjøpesentre der. Mange gamle kirker, sånne gamle skuter som dere helt sikkert kommer til å se. Og så er det da at du kan kjøre i sånne kjærrer som er... Altså, hun sa ikke ordet kjærre, hun sa små tour-vogner som du da, han som kjører, er liksom guiden din da. Men så hadde vi også fått
et spørsmål til etter at vi kom hjem, og det var hva favorittklesmerket vårt er. Jeg har ikke noe favorittklesmerke, men jeg har en klesbutikk, så jeg sier det, for der selger de litt forskjellige klesmerker, og det er Alexis Mote. Vi har laget et par sånne lookbooks og sånne ting fra det, fra den butikken før. Jeg har blitt veldig glad i klærne fra Hennes & Mauritz, egentlig, og Cubus. Det er kanskje det klesmerket er, Cubus og Hennes & Mauritz, jeg vet ikke. Kanskje, hvis ikke så svarte vi nettopp da i hvert fall på hva favorittbutikken vår var å handle klær på. Yep. Sånn halvveis svart på spørsmålet i hvert fall. Ja, og så har vi også fått et spørsmål om vi kan lage, eller filme en video der vi tar smoothie-challengen. Jeg har fått med Pia, eller Pia har sagt seg villig til å være med. Dette er ikke noe sånn, noe jeg har kjempelyst til å gjøre, men... Pia er veldig redd for å spise noe som kanskje smaker vondt. Ja, jeg liker ikke sånn, men jeg skal innrømme at det hadde vært veldig morsom. Det blir nok en veldig morsom video, så ja, vi skal filme den. Ja. Ta så skriv i kommentarfeltet her under, gjør det, gjør det. Skriv sånn til Pia, for Pia trenger litt oppmuntring her. Tusen takk for alle som kommenterte og ga spørsmål, og det var veldig, veldig koselig av dere. Min måte å takke på. Oh, ja. Vi avslutter vloggen her, for nå er klokka 9:50, og jeg må rekke å redigere den for at jeg skal få lastet den opp i natt, sånn at dere får sett den i morgen. Så vi må nesten bare avslutte her. Vi vlogger i morgen også, selvfølgelig. Så tusen takk for at dere så på i dag, og så ses vi i morgen. Ha det! Ha det! Hold da! Squish! Squish! Ja! Hold da!